kjære alle sammen, til dere som er her på klubben i Tønsberg, og det er mange, og til alle dere som er på nett. Velkommen skal dere være til dette seminaret som vi skal ha om senskader etter stråling. Jeg kommer tilbake til det. Før det så vil jeg bare minne dere på Lungekreftforeningens arbeid. Vi jobber veldig mye rundt fire forskjellige områder. Likepersonsarbeid, som gjør at de som har lyst til det, kan få en samtalepartner. Vi jobber for politisk påvirkning. Hvordan vi kan være med å påvirke sånn at vi får best mulig behandling og best mulig kår. Informasjon. Det er mye informasjon der ute på nett. Vi ønsker å jobbe for at dere får riktig informasjon og god kvalitetsinformasjon. Og så jobber vi som brukere i helseforetak og i forskningsprosjekter og sånn, sånn at vi kan bidra med den kompetansen det faktisk er å være pasient inn i disse foraene. Og har dere ønsker til hva vi skal jobbe med, så er vi veldig, veldig glade om dere vil sende en mail til post@lungekreftforeningen.no med innspill til hva vi kan gjøre videre. Det er vi kjempeglade for. I dag så skal vi få høre, som sagt, om senskader etter stråling. Vi er mange pasienter, og jeg sier vi, for jeg har fått masse stråling. Og jeg har også erfart senskader av stråling. Og da skal vi få høre Hanne Marie Nymoen fra Oslo Universitetssykehus. Hanne Marie, hun stiller veldig sporty opp, fordi vi er i november, og det er mye sykefravær. Vi skulle egentlig hatt Vilde Håkensen til å være her, og hun stiller veldig sporty opp for oss. Og så skal vi høre om Janna Berg, som skal snakke om stråleskader eller etter stråleskader og pneumonitt i forhold til stråling av lunge. Og Janna Berg jobber her på Vestfold Sentralsykehus, og Janna har akkurat tatt doktorgrad på dette området, så det gleder vi også oss til å høre veldig mye om. Men først da til Hanne Marie Nymoen. Vær så god. Hallo. Hører dere meg? Ja. Ja. Jeg heter Hanne Marte Nymoen. Er lege på kreftsenteret på Ullevål for lungekreft. Og så ser jeg at bildet har frosset litt, men dere hører meg greit, ikke sant? Vi hører deg veldig fint. Ja. Supert. Og vi ser deg også live, så det er ikke frosset her hos oss. Nei, ok. Så da ser dere ting jeg ikke ser. Ja, sånn er livet. Jeg jobber jo da som lege på lungekreftavdelingen på lungekreften, og så i tillegg så ser dere at det står en tavle bak meg med masse skrift og sånn, og det er fordi jeg jobber også og forsker på lungekreft, og da er jeg altså på forskerjobben min i dag, så derfor sånn tavle med rare ting bak meg. Jeg skal jo da få lov til å holde presentasjonen som opprinnelig flotte Vilde skulle holde, og jeg har da fått låne slidesene til Vilde. Men jeg tenkte jeg skulle få lov til å da kanskje vise dere de slidene, og da tror jeg kanskje må trenge litt hjelp. Skal vi se om jeg får det opp her, eller om... Ser dere mitt rotete skrivebord nå? Ja. Flott. Da gjør vi sånn, vi. Fantastisk. Og så gjør vi sånn. Ser dere nå bare et stort slide? Nå ser vi innledningen, strålebehandling, og jeg tror dette fungerer helt utmerket. Ja, men nydelig.
Da mister jeg litt overblikk over dere, så jeg ser ikke når dere vifter med hender eller noe sånt nå. Da må dere heller bruke stemmene deres og si fra til meg hvis det noe jeg skal stoppe I eller holde opp med. Ja. Jeg kan bare si en ting. Nå begynner jeg å snakke her uten å ha presentert meg. Jeg heter Eddie Grønseth og sekretariatsleder for Lungekreftforeningen og skal være litt som ordstyrer på denne sendingen her I dag. Så dere som I salen her I Tønsberg må rette opp hånda, og så kommer jeg bort til dere med en mikrofon hvis dere har spørsmål. Og det, hvorfor må vi bruke mikrofonen I dette lille lokalet? Jo, det jo fordi at vi har ganske mange som følger oss digitalt, og de vil ikke høre noe som helst hvis ikke dere bruker mikrofonen. Og dere som følger oss digitalt, og det ser jeg noen av dere allerede har gjort, kan skrive inn spørsmål til foredragsholderne på Det en chatfunksjon som på herresiden på skjermen som dere nå følger. Så da vil jeg lese de spørsmålene opp til foredragsholderne. Så ja, vær så god, Anne. Takk, takk. Ja, bestillingen var strålebehandling og pneumonitt var det jeg har fått beskjed om. Så da kan det enda overlappe litt med det som jeg nå skjønte at Janne også skulle snakke med. I så tilfelle, så hvis det blir repetisjon, så lærer dere det enda bedre. Hvis noen av dere kjenner meg igjen fra behandling I Oslo, så vil dere kanskje høre at noe av det repetisjon fra de gangene jeg har snakket med dere på poliklinikken. Yes, strålebehandling. Vi skal snakke litt om hva stråler hva som de forskjellige måtene å stråle på. Vi har jo noen sånne rare ord hvor vi sier stereotaksi og fraksjonert behandling. Flotter oss med litt rare ord, og da skal vi snakke litt om det. Og så skal vi snakke litt om stråleskade, men også da hva vi kan gjøre for å motvirke stråleskade. Strålebehandling. Det var jo da røntgenstråler som var de første strålene man forholdt seg til. Det ble oppdaget så tidlig som I 1895 av en som het William Røntgen, og det derfor noen av disse strålene har fått navn røntgenstråler. Det da det som kalles fotonstråling, og for det meste så det fotoner vi bruker når vi gir strålebehandling. Så det kanskje også noen som har fått med seg etter hvert at vi at det kan brukes noe som heter protonstråling. Det finnes også noe som heter karbonstråling og elektronstråler. Protonstråler skal vi jo nå snart også få her I Norge, og jeg sitter nå på forskningsbygget ved siden av Radiumhospitalet, hvor vi skal få en av to protonstråleenheter I Norge. Hva det strålingen vår gjør? Jo, den skader DNA-et I cellen, og da det jo slik at det både skade direkte på DNA-et til cellen der og da mens vi stråler, men det også strålene gjør det også såpass utrivelig for cellene at du også får en indirekte skade som gjør at cellen skades også på et senere tidspunkt. Og en skadet celle vil jo da med en høy grad av sannsynlighet dø. Kreftceller deler seg mer enn andre celler, og det noe av det vi utnytter når vi gir strålebehandling. For selv om vi ønsker å treffe kreftcellene, så treffer vi også noen andre celler. I kroppen, de vanlige cellene våre. Og det jo slik at alle celler som får strålebehandling og blir utsatt for disse strålene, de kan jo da også skades. Vi deler strålebehandlingen vår inn I kurativ behandling. Det betyr strålebehandling eller behandling med stråling også da, hvor vi har et mål om å kunne bli kvitt hele kreftsykdommen, altså helbrede kreftsykdommen. Men også inne på strålebehandling så brukes dette mye også for lindrende behandling, det som også kan kalles palliativ behandling, men som ikke nødvendigvis handler om at man helt på slutten I livet. Altså palliativ betyr lindre. Og det jo da et ønske om å oppnå også da litt mer sånn lokal kontroll på kreften der hvor vi stråler. Lindre plager som hvis det trykker mot noen luftveier eller noe slikt, lindre at det ikke blir så tungpust, hvis man har smerter I noe sted, enten inn I lungene og brystet, men også kanskje I skjelett, hvis det skulle være at man har fått dattersvulster eller metastaser til disse områdene. Og så det også da for å forhindre at det kommer plager I et område, at man ikke har plager I disse områdene, men man ser at det en fare for at det kan tilkomme, da også kan man gi stråling.
Og den lindrende strålingen er typisk at det gis et sted mellom 1-13 behandlingsfraksjoner, eller behandlingsdager pleier jeg å kalle det. Litt avhengig av hvor det er, litt avhengig av hva problemet er, så får man altså 1 eller 8 eller 5 eller 13 behandlinger. Det er jo da viktig når man gir behandlingen i øyemed av å lindre plager og gjøre ting mindre vondt og vanskelig, at man også ikke får for mye bivirkninger av behandlingen, og det er vi veldig opptatt av når vi skal gi denne type lindrende behandling. Den kurative behandlingen, altså der hvor vi har en intensjon om å få bort kreftsykdommen, der deler vi inn i det vi kaller stereotaksi, eller så har vi også konvensjonell eller fraksjonert behandling, som vi kaller det. Vi skal gå litt videre inn på både, begge de to tingene. Det som er viktig med å vite når vi på mengden strålebehandling vi gir, er jo da å gi så mye stråle vi kan mot kreften, brenne bort så mye kreftceller vi kan, men vi må jo da jobbe mot det andre problemet, som er stråleskader på resten av kroppen, på det friske vevet. Så ikke sant, det vi veier hele tiden er effekten av hvor mye behandling vi kan gi, stråle vi kan gi, opp mot da de bivirkningene som kan være av strålebehandlingen. Hvordan vi gjennomfører dette? Vi først så kommer jo gjerne pasientene inn til oss i Oslo, og Østlandet sogner jo da for det meste, eller sogner til Oslo da, og det er fordi det er her vi har stråleapparatene. Ellers så foregår veldig mye av kreftbehandlingen på lokalsykehuset. Og da når de kommer i poliklinikk til oss, så er det gjerne at de snakker da med en lege først, og så er det som regel da planleggingssete samme dag etter legetimen. Og det er, planleggingsseten er en sete man tar, og så drar pasienten hjem. Og da starter planleggingen for meg og kollegaene mine på kreftavdelingen, men også andre yrkesgrupper. For vi kreftlegene sitter og tegner inn hvor det skal stråles, hva som skal være området rundt, hvor vi skal passe på og sånne ting. Men så er det også fysikere, doseplanleggere, mange folk som er inne og passer på at det blir det resultatet skal bli, at behandlingen blir så god som overhodet mulig. Så mens dette foregår, så venter pasienten gjerne hjemme, og så kommer jo da dagen hvor man skal ha behandling, og da går man inn i rommet, man legger seg på en litt hard benk, og så stilles stråleapparatet inn, som dere ser her på bildet. Og så tar man gjerne et sånt bilde i forkant, et sånt hurtigsete, som vi kaller det. Det er ikke en sete hvor vi vurderer sykdommen, men det er for å matche og se at stråleplanleggingen ligger samme sted som kreftsvulsten i pasienten. Og så er det behandlingen, og den går jo i løpet av noen minutter, og så er man ferdig den dagen. Da vil jeg gjerne reklamere for at Kreftforeningen også har da en liten videosnutt om dette med strålebehandling, stråleterapi, og den finner man ved å gå inn på Kreftforeningens nettsider, som forklarer litt rundt dette med strålebehandling. Ja, så var det dette da med fraksjonert behandling og stereotaktisk behandling. Noen har jo da vært gjennom det vi kaller en fraksjonert behandling, og da gir vi 33 behandlinger, eller altså 33 behandlingsdager opp til det. Og da gir vi en dose som vi sier er 2 gray per behandling. Gray er jo da bare målenheten for stråling. Så da ender man opp i 60-66 gray totalt sett, og det ønsker vi jo at det skal være inni der hvor kreftsvulsten sitter. Så sender vi jo disse strålene inn da ved fraksjonert behandling, typisk fra 2-3 steder, og så får vi på en måte et litt sånn samlet styrke i midten. Men som dere kanskje ser av disse tegningene på venstre side, blir det vel, så ser dere jo det at det er noen stråler på en måte inn der som også får stråling. Det er jo det normale vevet som også får stråling, og så er det den røde klumpen der vi ønsker å treffe selve kreftsvulsten. Ved stereotaktisk strålebehandling, sagt litt sånn, kanskje litt mer på folkemunne, sånn høydosestrålebehandling, så fordeler man dette på typisk 3-10 behandlinger.
og da gis det en sterkere stråle per behandling. Og da, siden den sterkere, den strålen, så må vi også ha litt mer pauser, og det derfor man har typisk en behandlingsdag, en pausedag, en behandlingsdag, sånn at vi behandler annenhver hverdag. Og så kan man jo da lure på hvorfor i all verden gir vi ikke bare da denne høydose stereotaktiske strålebehandlingen til alle, og det er jo rett og slett fordi det er ikke mulig til alle. Sånn at det er litt avhengig av hvordan kreften ligger, hvor stor den er, med mer som gjør om vi kan velge den ene eller andre type behandlingsformen. Da kommer vi over til bivirkninger. Dette henger jo sammen med at, igjen jeg gjentar, at selv om vi på en måte, formålet vårt er å treffe kreften, så må vi jo sende strålene inn et sted. Og da treffer vi også annet vev av andre deler av kroppscellene. Og det er det som da er de bivirkningene vi får. Det flest folk snakker om som en bivirkning er dette med økt slitenhet. Hos de fleste så vil det være et forbigående problem, så man får noe mer ut i behandlingstiden, og kanskje noe i etterkant, og så sakte men sikkert bedring etter hvert. Og så er det dessverre noen også som beskriver at de har fått en økt slitenhet i etterkant av kreftbehandlingen, også over lengre tid. På de lokale områdene, der strålebehandlingen gis, så ser man på lungene at man både kan få en betennelsesreaksjon, en irritasjon i lungen, både mens man er i behandling, men også noe i etterkant. Men også selvfølgelig det at man kan få arrvev i lungen etter denne behandlingen, det som man også kaller fibrose. Det vi også har innover i kroppen vår er dette spiserøret som ligger cirka midt i brystet vårt. Og hvis da kreften ligger nærmere spiserøret, så vil også strålene få mer stråling mot spiserøret, og at det kan føre til at folk opplever at de kan få sårhet og ubehag i spiserøret, og da særlig de som får denne behandlingen som er med de 33 behandlingene, de får jo da gjerne cellegift samtidig, og da blir det ganske mye for dem, det kan bli ganske vondt å spise etter hvert, og da gir vi store doser smertestillende hvis det trengs, og så kanskje man til og med må ha litt hjelp med ernæringsstøtte for å gjøre det lettere å spise i en periode med næringsdrikke og slike ting, for såpass vondt kan det være for noen, og så er det heldigvis andre som får veldig lite av det. I det området hvor vi stråler så på huden, så kan man få stråleskade av hud, på samme måte som vi er veldig opptatt av at man må passe seg for solen som stråler, så er jo nettopp denne strålebehandlingen, det gir stråleskade i hud. Da er det veldig viktig at man passer på den huden, også i etterkant av behandlingen, og vi har som en sånn regel at man skal dekke til den huden vi stråler i egentlig minimum et år, men gjerne også lenger. Det betyr at hvis man er ute i solen, så skal man ha på seg gjerne en T-skjorte hvis man har vært strålet mot brystet. Ja, hvis man stråles i områdene hvor man har tarm, så kan jo tarmen bli påvirket, og man kan få ofte kanskje litt diaré eller forstoppelse, litt problemer sånn. Ligger i nærheten av for eksempel ryggraden, så må man vite at det kan påvirke måten kroppen kan produsere blodceller og immunforsvar på, for inni benmargen så ligger disse funksjonene til kroppen. Og så er det jo slik som sagt at hele prinsippet med behandlingen er jo å skade celler og da også DNA-et. Og det betyr jo at det skader vi DNA-et i andre celler som ligger rundt, så er det noe økt risiko for at man også kan få kreft i disse områdene. Det er heldigvis ikke sånn at det er det vanlige som skjer, men det er en ting vi vet at vi også må være oppmerksomme på. Konsekvenser av disse bivirkningene er jo akutt mens det står på, og også over tid. Og for noen så vil det jo være et redusert livskvalitet i noe tid. De som går gjennom denne ganske harde behandlingen med cellegift og strålebehandling hos oss, det er jo kanskje ikke den tiden i livet hvor man synes ting er best, rett og slett. Det er en tøff behandling.
Så er det også selvfølgelig som sagt over tid at hvis man får en sånn økt slitenhet, så vil jo det også være en konsekvens. Det at vi får disse bivirkningene og kan få disse bivirkningene er jo altså med på å gjøre så vi må begrense enten antall ganger vi behandler, hvor sterkt vi behandler, eller om det skal behandles i det hele tatt. Så det er jo bivirkningen som gjør begrensningen av strålebehandlingen vår. I noen få tilfeller så kan selvfølgelig også bivirkningene være såpass alvorlige at de er livstruende. Så var jo dette med pneumonitt, som vi kaller det, eller altså en av de risikofaktorene som vi er opptatt av. Det er på godt latin pneumonitt, men jeg kaller det ofte irritasjonslungebetennelse, eller da strålelungebetennelse, gitt at det er strålingen man har fått som behandling. Det som kan være med på å øke risikoen for å få en pneumonitt eller strålelungebetennelse, er selvfølgelig hvor mye av lungen stråler vi. Jo mer lunge vi stråler, jo mer lunge er det som er utsatt for skade, og ergo også denne pneumonitten. Hvis man samtidig får cellegiftbehandling eller kjemoterapi, som vi kaller det, det er samme, to ord for samme ting, så øker også muligheten for å få dette, for det blir på en måte litt dobbelt skade av de cellene og det området i kroppen. Så vet vi veldig godt at immunterapi, både før man eventuelt får strålebehandling, eller samtidig med strålebehandling, eller også i etterkant av strålebehandling, kan øke faren for å få denne irritasjonslungebetennelsen, eller pneumonitten, underveis eller etter behandlingen er gitt. Så er det noe som vi kaller målrettet behandling, og da er det noen behandlinger som vi vet også kan være med på å øke faren for å få pneumonitt under strålebehandling. Men også er det også, vet vi, at her er det litt mer usikkert. Den er jo en litt nyere behandlingsform, denne målrettete behandlingen også. Da tenker jeg på sånne EGFR-hemmere og slike medisiner. Hos pasienten, hvor da det er risiko for, mer eller mindre risiko for pneumonitt, så er det om man da har nylig vært røyket, og at man har da sånne type skader og forandringer i lungen som kommer av røyking. Men selvfølgelig også hvis man røyker under selve behandlingen, så vil jo det også være med på å øke risiko. Det som kanskje er det man ser mest risiko altså de som har mest risiko, er nok de som har interstitiell lungesykdom fra tidligere, men også de som har lungefibrose. Og man ser at de som har kols har en høyere risiko, eller samsvarighet med å kunne få det. De eldre pasientene, og så er det da noen genvarianter som også kan gi det, uten at jeg kan nok om akkurat så mye om det. For å hindre og redusere risikoen for disse bivirkningene, da inkludert pneumonitt, så er det jo viktig at man planlegger og gir strålebehandlingen så sentrert mot det området man ønsker å behandle som mulig. Det er jo det som vi snakket om, at det tas en CT før behandlingen, og det er både hver dag. Det er jo både for å se at vi treffer det stedet vi skal treffe, men selvfølgelig hvis det har tilkommet noe annet i lungene, så vil jo det også til en viss grad kunne oppdages på denne CT-en. Etter hvert nå så skal vi innføre mer pustestyrt behandling, og det betyr at pasientene, det vil ikke være noe som er tilgjengelig for alle pasienter, men hos noen så vil det kunne kanskje være en medvirkende behandlingssituasjon for strålebehandlingen. Og det handler om at man da må be pasienten om å trekke pusten godt inn, holde pusten i noen sekunder, og så gis det stråling mens pasienten holder pusten. Da vil man jo kunne kanskje unngå mer normal lunge ved denne teknikken. Andre tiltak som er viktige med tanke på dette med strålelungebetennelse, er jo at jo tidligere vi oppdager den og kommer i gang med en behandling, jo lettere løser den seg også. Det vi bruker er kortison eller steroider. Og så er det ofte sånn at det er vanskelig å kunne skille helt sikkert om det er strålelungebetennelse eller om det er en annen lungebetennelse som vi har med å gjøre. Så derfor, eller om det er begge deler faktisk også samtidig. Men derfor vil nok også en del få antibiotikabehandling, både hvis man tenker at det er en infeksjon, men også hvis man er usikker på om det er behov.
Så det å evaluere om disse tiltakene man gjør har effekt. Og hvis man må lete videre etter mikrober og annet, så det å ta en lungeprøve fra lungene og se om man finner noen mikrober som kan forklare hvorfor pasienten har denne lungebetennelsessituasjonen. Og hvis ikke kortisonen har funket innen rimelighetens tid, så det andre medisiner med sykehusinnleggelse som da kan forsøkes for å avhjelpe denne pneumonitten. Ja, her har vi lagt inn litt mer også, og det jo kanskje i fremtiden også med om man kan ha noe behandling i forkant av strålebehandlingen, eller om for eksempel også protoner i fremtiden kan gjøre at man kan få mindre pneumonittbivirkninger. Så det dette med strålebehandling. Man står jo alltid opp i å vurdere om det riktig å strålebehandle, dette den beste behandlingen for pasienten, eller det rett og slett for mye skade å gi denne behandlingen. Og det sånne vurderinger man må gjøre selvfølgelig per hver enkelt pasient med den sykdommen de har på det aktuelle tidspunktet. Vilde har jo da tatt med et eksempel der med en mann på 78 år. Han hadde for dårlig lungefunksjon og var hjertesyk, og sånn sett, så selv om dere ser på bildet her at kreften relativt liten oppe i lungen der, så var ikke kirurgi en mulighet, for det ville være for stor risiko for at det kunne gå galt under selve operasjonen. Men mannen, han syntes nå at han hadde et godt liv, og han var lite plaget av kreftsykdommen per tid. Noe av utfordringen var jo det at når kreften vokser veldig sakte og så liten, så kan man jo lure seg på om, hvis den vokser veldig sakte, om man egentlig rekker å få noen plager av denne kreften før man eventuelt skulle bli gammel og dø av noe annet. Ja, så går vi videre. Det sånne vurderinger man må gjøre, men han her fikk jo da en stereotaktisk behandling med 5 behandlingsdager, og det jo blant annet fordi dere ser at den lysende flekken, denne kreftsvulsten, den ligger såpass nærme brystveggen, det liksom det området rundt, slik at da må man fordele behandlingen over litt flere dager. Så det slik at når vi da gir stereotaksi, så vet vi at det pleier å gå ganske greit. Sånn at alle disse bivirkningene vi har snakket om, det er absolutt noe vi har oppspå, men vi vet også at det tolereres veldig godt denne behandlingen. Og så det jo selvfølgelig faren da, at selv om den ser ut til å vokse rolig, så kan man jo ikke ha garantier for fremtiden på om det vedvarer, eller om den kanskje vokser raskere etter hvert, eller om den skulle spre seg. Og så jo da det motsatte scenariet med disse pneumonittproblemene, strålelungebetennelsen, det jo det at vi har jo god erfaring med at vi også klarer ofte å behandle det her veldig godt, som regel vil jeg jo påstå. Sånn at totalt sett så hos denne pasienten så landet man ut på at strålebehandling var riktig behandling. Og da ble han behandlet, og det gikk veldig fint. Et annet dilemma, eller altså en annen case, kvinne 69 år gammel, med en da kreftsvulst i venstre lunge, men også med kreft til det vi kaller lokale lymfeknuter, eller altså lymfeknuter som finner seg relativt nær kreften, men altså i midtstrukturene i brystkassen. Dårlig lungefunksjon og diabetes, men ellers i relativt god form. Utfordringene selvfølgelig at når vi stråler både mot denne kreften som ligger i lungen, men også må stråle mot disse lymfeknutene som ligger nærmere midten, og da de hjerte- og spiserør og midtdelene av lungen, så får vi jo selvfølgelig en viss stråledose. I tillegg, i denne situasjonen, så det naturlig at man gir kjemoterapi, eller altså cellegift, samtidig med strålebehandlingen. Og hos denne pasienten så var det også aktuelt å gi immunterapi etterkant av behandlingen. Alt dette her gis jo da, som sagt, som vi snakket om tidligere, med en intensjon om at dette skal kurere sykdommen, og altså at man skal bli frisk. Sånn at vi vet jo at her det risiko for at man kan få en del bivirkninger. Vi vet at vi kjører hardt på,
Men vi vet også at dette er det som kan gjøre pasienten frisk, og da er vi jo da er vi på en måte villige sammen med pasienten til å ta noe større risiko på at man kan få noen bivirkninger, fordi altså, gulroten er jo at man kan rett og slett bli kvitt sykdommen sin, og det er jo meget ønskelig. Greit. Det foregår litt forskning også på dette med hvordan man kan redusere pneumonittplager, og da kanskje Janna skal snakke mer om det etterpå, vil jeg kanskje tro. Så det handler vel om å optimalisere litt, altså gjøre det så godt som mulig for pasienten i forkant av behandlingen, og se om det er ting man kan gjøre der for å senke risikoen for å få strålelungebetennelse. Og så finnes det også kanskje noen medisiner som kanskje kan hjelpe, men det er ikke noe praksis i dag, noen av disse tingene, fordi det er forskning, og det er ikke vedtatt enda at dette er ting man skal gjøre. Kanskje i fremtiden. Alt er viktig når vi da snakker om dette med strålebehandling og mulige risikoer og bivirkninger, så er det jo viktig at de som skal få selve behandlingen er med på å bestemme om man ønsker å ha den. Noen synes jo at uansett hva det kan være risiko, så er det viktig å gjennomføre det og mulighet for å kunne forlenge livet sitt. Andre synes at plager høres vanskelig ut, og egentlig synes at nå kanskje man kommer opp i en alder hvor man synes at det nå begynner å gå uansett mot en slutt i livet. Sånn at det er jo forskjellig fra person til person hva man ønsker. Så er det ofte slik at vi ser det at det kunne gi denne strålebehandlingen, ofte gir en god behandling som gir mindre plager over tid. Vi vet også at helt mot slutten av livet, så kan det være en fare for at man overbehandler, og med overbehandling så mener vi at man får behandling som man ikke får tilstrekkelig nytte av, at man ikke klarer å få ut gevinsten for pasienten selv, før man da går bort. Så det er et viktig moment, men vi har god erfaring med å kunne gi en del behandling som lindrer, og som da vil være med på å gi god livskvalitet videre. Videre så har vi flere caser. Her er det en mann som er tidligere røyker. Han har en svulst med spredning til noen lymfeknuter. Da ser dere selve svulsten, som er den store lysende kladeisen i lungen, men også da den andre lysende flekken litt mer midt i, som er lymfeknuten. Plateepitel karsinom og en forandring i kreftcellene, som er PDL1-forandring. Og hvis man har mange nok forandringer av denne, egentlig over 1%, så blir man tilbudt immunterapi etterkant for denne type sykdomsutbredelse, altså for denne type sykdomsmengde i kroppen. Her også da 33 strålebehandlinger og underveis inntil 2 kurer cellegift. Og han tålte jo da behandlingen egentlig ganske godt, og man så effekt av behandlingen, og det var således klart for å starte immunterapi med en medisin som heter durvalumab, som flere har forsøkt. Men så kommer det da underveis i denne durvalumab-behandlingen, så blir pasienten mer tungpust. Han får mer sånn tørrhoste og ubehag. Og da er jo det en av de tingene vi tenker på, er jo nettopp dette med pneumonitt. Han har jo intet mindre enn 3 situasjoner som absolutt øker risikoen for pneumonitt, altså både strålebehandlingen, cellegiften, men da også immunterapien i etterkant. Så det blir smør på flesk plutselig til, og altså en større risiko. Og da ser dere bildet her på høyre lungen, at det er den som er liksom litt tettere, litt mer trøkt sammen, og sånn skal det ikke være. Det er pneumonittforandringer. Men så får han da behandling med prednisolon og blir bedre. Og det blir også lungebildene, så man ser at det har virket med denne behandlingen. Og da er jo spørsmålet også, skal man fortsette med durvalumab, eller var konsekvensen for stor med, og risikoen for at dette kan bli vanskelig igjen, eventuelt vanskeligere og farlig. Hos de fleste, så når vi kommer tidlig nok til, så tar vi og behandler med prednisolon, kanskje stopper durvalumab-behandlingen, altså immunterapien en periode, og så ser vi det at når vi får behandlet det, så kan vi gå i gang med immunterapien igjen. Og det gjorde vi hos han også, og det ble bedre, og han kunne fortsette å ha ikke hatt problemer med pneumonitt videre.
En annen situasjon hos en annen mann. Da ser man en svulst som tegnet inn der også på stråleprogrammet, så du ser en rød kladeis rundt. Han hadde vekttap og ja, normal lungefunksjon. Tegnet inn strålebehandling. Han også var da kandidat for denne behandlingen, som er 33 strålebehandlinger og 2 cellegiftkurer underveis. Han ble innlagt da med og ble dårligere og dårligere og ble måtte innlegges og hadde infeksjon som en del av dette med strålebehandlingen og cellegiftkurene. Og etter behandlingen så, så man at at det hadde hatt effekt med behandlingen, men han var veldig sliten etter selve behandlingen, og man måtte da velge å utsette dette oppstartet av immunterapien, og det ser vi av og til. Men så er det slik at heldigvis hos han, som hos flere, så ser man også at med tiden leger alle sår, som man sier, at man kommer seg litt etter hvert, og da kunne man altså starte behandling. Han fikk det vi kaller en infusjonsreaksjon, selv altså, eller i etterkant. Han, relativt kort tid etter, så fikk han sånne frosterier og ble veldig tung i pusten, og var ganske dårlig. Men da også, innlagt på sykehus, fikk antibiotikabehandling, som man ofte får når man er litt i tvil, og denne prednisolonbehandlingen ble bedre. Og man kunne da tillate seg å forsøke videre behandling, men man så allikevel at han da ble verre, og ble faktisk så mye verre enn at han etter hvert trengte å få oksygentilskudd. Slik at det er en liten opps på at ting også kan bli vanskelig. Heldigvis så ser vi at det for det meste går bra. Hvor mye tid er det egentlig, Eddie? Nei, det går jo bra, Folby. Ja, for sånn at ja. Hvis vi trenger... lurer meg om jeg kan kutte ned noen av casene. Veldig viktig å huske at det også kan gå godt. Dette var rett og slett en kvinne med litt lignende situasjon som han var forrige, men hvor altså utvalget var at det gikk veldig fint. Her er det en mann med en stor kreftsvulst oppe i toppen av lungen. Han presenterte seg med skuldersmerter, men også denne situasjonen håper vi på å kunne gjøre bra, sånn at han også fikk denne behandlingen med strålebehandling og cellegift. Og fikk jo da noen av disse bivirkningene, som er dette med å få vondt i spiserøret. Han fikk dessverre så vondt at han også en periode måtte få sondernæring, altså en slange gjennom spiserøret for å få maten i magesekken. Han hadde flere infeksjoner som han da var innlagt for. Måtte man se da på stråleplanen igjen, fordi når man stråler så kan også kreften endre seg litt underveis i strålebehandlingen, og det gjorde hos han, slik at man måtte endre litt på strålebehandlingen, og etter hvert så kom han over i og fikk immunterapi, og så ble han i gradvis bedre form og er i dag i jobb og er frisk. Så er det dette med å tenke litt inn i fremtiden. Det foregår en del forskning på lungekreft. Jeg vil påstå at lungekreftseksjonen på Ullevål er en av de som har kanskje flest studier gående, sånn at man kan være med på å prøve ut det man har tro på som bedre og bedre behandling. I tillegg så er det jo slik at når vi gjør forskning, så prøver man også å ta... at hvis noen av dere har vært med på dette, så leverer man jo kanskje litt flere blodprøveglass, man urin eller avføring og sånne type ting, og så leter man også etter forskjellige ting da med kroppen som kan være med på å bestemme om behandlingen fungerer bedre, dårligere og så videre, og på den måten kanskje gi oss flere svar i fremtiden på hvilken pasient som har best nytte av den behandlingen, kanskje ikke kommer til å ha nytte av den behandlingen, og heller burde prøve en annen type behandling, og så videre.
Vi har jo da flere studier gående, og da ser vi helt øverst i hjørnet her, Kjetil Aaslaug, som er sjefen som oftest pleier å styre med disse studiene. Og så har vi jo da Vilde ikke Vilde av seg selv, for det var hun som skulle holde presentasjonen. Men vi er flere da som noen av dere kanskje har møtt på Ullevål, fordi vi også driver som lege, men også da driver og forsker litt. Det var det som var. Ja. Tusen, tusen takk skal du ha. Da beklager litt sånn, det litt sånn når man får andre sine slides, så roter man kanskje antydning litt mer. Så jeg beklager det, men jeg håper at du har fått med hovedpoengene til, som Vilde hadde tenkt ut i delet da. Jeg synes i hvert fall dette gikk veldig bra, og det nikkes i forsamlingen her i Tønsberg, så det er veldig bra. Da skal vi gjøre klar for presentasjonen til Janna, så vi kan jo prate litt sammen. Du kan jo si litt hva slags type forskningsprosjekter er det du jobber med? Jeg er inkludert, eller jeg er inkludert, ja. Jeg jobber med den som heter DART-studien. Og det er jo da en behandling hvor man gir, det er de som skal ha kurativt rettet behandling, hvor man får disse 33 strålebehandlingene og opp til 2 cellegiftskurer underveis i behandlingen. Og så er det slik da i Norge som kanskje mange vet, men kanskje alle, at hvis man har denne forandringen med PD-L1-forandring i kreftsvulsten, hvis man har 1% eller mer forandring, så får man i Norge i dag tilbud om immunterapi i etterkant av cellegiftbehandlingen og strålebehandlingen. Hvis man ikke har denne forandringen i kreftsvulsten sin, så får man ikke tilbud om immunterapi i Norge i dag. I denne DART-studien så får man tilbud om immunterapi uansett om man har denne forandringen eller ikke, så således så vil det jo være for de som ikke har denne forandringen mulighet til å få en behandling de ellers ikke ville blitt tilbudt. Mens den andre gruppen vil jo da nødvendigvis få en behandling som de uansett får. Det vi ønsker å gjøre med denne DART-studien er å se på, vi kaller det en biomarkørstudie også, hvor vi da samler inn nettopp dette med litt ekstra blodprøveglass, avføring og urin, og tar altså kreftsvulstbiter og ser nøyere på dem, og prøver å se om vi ser ting som er i dette materialet, som da, når man ser gangen i behandlingen, om det var ting man da kan forutse ved senere anledninger, gjør behandlingen bedre eller dårligere for den enkelte pasienten. Mitt spesifikke forskningsprosjekt handler om å se på dette med avføringen, eller også det vi kaller fint eller pent, da, så sier jeg at jeg forsker på mikrobiota, også til vennene mine så sier jeg at jeg forsker på bæsj. Men det vi ser på er jo bakteriesammensetningen i tarmen, for vi vet at vi har like mange bakterier i tarmen som vi har i hele kroppen vår, og vi vet at disse bakteriene er med på både å skape immunforsvaret vårt fra vi er fra morsben av, altså at vi blir født, den første melken vi får, det første vi tar i munnen vår og alt det der, er med på å skape hva slags tarmflora vi får, og denne vil igjen påvirke hva slags immunforsvar vi får. Og da er jo mitt forskningsprosjekt handler jo da om å se på, er det type bakterier som, eller sammensetninger av bakterier som gjør at man da reagerer forskjellig på behandlingen, kanskje særlig på immunterapien, siden den involverer seg opp mot immunforsvaret. Og hvorfor det, tenker dere? Det er jo fordi, kanskje en gang i fremtiden, selv om det er uvisst hvor lenge det skulle være til, så er jo kanskje tanken at hvis man gir for eksempel en blandingsbakterieflora til pasienter før behandling, så kanskje man får bedre effekt av behandlingen enn andre. Man vet jo fra andre studier som er gjort på de som har føflekkreft, at hvis man får avføring fra en person som har hatt effekt av immunterapien, så vil pasienter som ikke har hatt effekt av immunterapien, etter å ha fått overføring av denne avføringen inn i sin tarm, faktisk få en bedre effekt av immunterapien. Så det foregår utrolig mye spennende innenfor dette området, og vi tenker det også ved å angripe dette fra så mange forskjellige steder, ikke sant? Fra alt fra medisiner til hva finnes i blodet ditt, hva finnes av forskjellige genmutasjoner, hva kan vi angripe med medisiner her til, ja, er det bakterier vi kan manipulere til å være bedre i tarmen som gjør at du får. Så håpet er jo mange bekker små å gjøre en stor, og at liksom, alle disse små tingene skal bidra til at vi får bedre og bedre behandling.
Dette høres jo ut som såpass spennende at vi kanskje burde ha et eget webinar på dette etterhvert. Jeg bare har ett spørsmål til deg før vi slipper til Janna, og så samler vi opp liksom hovedspørsmålene til slutt, tenker jeg. Og det jo liksom, nå har vi jo snakket om hvor mye bivirkninger det jo på en måte av denne strålebehandlingen, og ikke minst cellegiften også. Og så har vi jo fått immunterapi som et tillegg. Liksom, ser man for seg at man kan slippe strålingen og cellegift etter hvert, og at man bare kan bruke immunterapi? Nei, ikke per tid. Her det selvfølgelig en drivende utvikling i området som de siste 10 og 20 årene har vært en helt enorm utvikling jamfør hva man har sett de siste 100 årene på en måte. Så håper jeg at ting går fortere og fortere, at behandlingen blir enklere og enklere for den pasienten som skal behandles, med mindre og mindre problemer og risiko for problemer. Det per tid slik dessverre at immunterapi fungerer dessverre for egentlig færre enn det vi kunne ønske. Og fordi det fungerer for, så det jo noen som har effekt over noe tid, og så det noen som har en veldig langvarig effekt. Og da det at det man ser at noen da har en så langvarig effekt, selv om det dessverre få, så det likevel noen som har denne veldig langvarige effekten. Og da det kanskje lettest å vise til dette med føflekkreft, for der var jo bare for 15 år siden, så var dette å få spredning av føflekkreft, det var jo en dødsdom, og ferdig snakket på en måte. Det var ikke sånn at man kunne overleve det over lang tid. Og så har man fått immunterapien, og nå ser man jo folk som har fått dette, og man, også da med forskningen tatt i betraktning, så ser man jo folk lever over kjempelang tid. Kanskje de til og med kurerte, som var en helt umulig tanke tidligere. Og da jo spørsmålet, når vi ser på disse, selv om det få, så jo det liksom, blant annet forskning går ut på mye om dagen, jo det å finne ut hva det som gjør at disse eventuelle få har denne effekten, og hvordan kan vi få det til at denne effekten skal kunne fungere på flere og flere og flere. Hvis vi kommer dit, så kan man jo kanskje slippe strålebehandling og cellegiftbehandling. Dessverre, per i dag, så ikke det et alternativ, og det det nok ikke en stund fremover heller. Så vi nok helt avhengig av de gode gamle strålene våre, og også denne cellegiften, ja.